En skala fra 1 til 10. Hvor fett er det å være berømt? Berømmelse nå til dags er jo ingenting lett. På oss alle kan jo bli berømt den jeg viser rundt på fjensene. Hvor fett er det å være bedre? Den jeg viser rundt på grensen. Nå til dags er jo ingenting der. På en skala fra 1 til 10, hvor fett er det å være bedre? Berømmelse nå til dags er jo ingenting lett. På oss alle kan jo bli berømt den jeg viser rundt på grensen. Berømmelse nå til dags er jo ingenting lett. Hvor fett er det å være berømt? Den jeg viser rundt på grensen. Berømmelse nå til dags er jo ingenting lett. På en skala fra 1 til 10, hvor fett er det å være berømt? Berømmelse nå til dags er jo ingenting lett. På oss alle kan jo bli berømt den jeg viser rundt på grensen.